Nå er vi Vennesla Kulturhus, eller Kulturhuset som er det offisielle navnet, som er åpnet for publikum i oktober 2011, og så er det en offisiell åpning våren 2012. Det har nettopp tatt i bruk. Bakgrunnen er en arkitektkonkurranse i 2009, som Helen & Hard arkitektkontoret vant, hvor oppgaven var å lage et nytt bibliotek og knytte det biblioteket sammen med eksisterende samfunnshus og eksisterende voksenopplæringssenter, som er nabobyggene. Det var to hovedgrep som gjorde at vi bidro til at vi vant konkurransen. Det var at vi sa at det nye biblioteket og nye samfunnshuset, eller kulturhuset som det nå er, skulle være en forlengelse av torget. At det skulle være et viktig offentlig rom, og derav den store foajeen som vi står og ser utover nå. Sånn at det skulle være minst mulig skille mellom ute og inne. Og den andre var jo at vi foreslo en type ribbekonstruksjon i tre. Og bakgrunnen for det var at tre har jo mange gode egenskaper i seg selv. Godt å ta på, gode miljøegenskaper, det lukter godt, alle disse tingene. Samtidig som Vennesla er jo en veldig sånn industribygd med kjempesterke røtter i treindustrien. Så det var veldig naturlig å liksom spille videre på det, og bruke kjent teknologi på en ny måned i forbindelse med livtre, for eksempel. Og rent konkret så har det resultert i hele konstruksjonsprinsippet i bygget, som er 27 limtreribber. Plasseringen og geometrien er vel så nøye gjennomarbeidet i forhold til de innvendige funksjonene, altså kafé, bokhyller, snusirkel til rullestol mellom aksene og alt sånt. Og samtidig så er det på hver ribbe på en add-on, det vil si at vi har en bygningsmessig ventilasjonskanal, vi har lys, vi har elektriske føringer. Alle disse tingene er integrert i ribbene, sånn at what you see is what you get, da. Du ser treet, og så er egentlig alt det man ikke tenker på i hverdagen, ventilasjon og sprinkling og lys, er integrert. Og det gir et veldig sånn karakteristisk uttrykk med disse 27 ribbene innover i bygget. Vi ansatte på biblioteket, vi er veldig fornøyd med det nye bygget og den nye arbeidsplassen vår. Atskillig mye bedre enn den gamle. Vi var veldig spent på til åpninga hvordan det ville bli mottatt av publikum og hvordan det ville bli tatt i bruk. Men vi har fått utrolig mange positive kommentarer. Folk liksom smiler når de kommer inn og syns dette er veldig fint. Og det er veldig mange som var nysgjerrige i begynnelsen og kom bare for å se. Men så har det har vært en publikumssuksess, det må vi si. Det er virkelig noe vi har merket forskjell på i forhold til det gamle. Og det er at det kom veldig mye sånn skoleunger og skoleungdom her etter skoletid. Og det er veldig artig å ha besøk av de. Altså. De syns det er litt gøy å henge her. Og det tror jeg er måten lokalene er utformet på, så er det veldig attraktivt for de. Vi bruker det veldig mye mer enn det vi gjorde før. Før så var det jo bare bøker og ja, det var ikke så veldig mye her, holdt jeg på å si. Men det er blitt mye gøyere nå når de har fått det mye finere og sånn. Med mer system. Mye større. Ja. Det kommer klart fram at dette er et bygg fra i 2011, og så får ettertiden da, dømme oss eventuelt om 50 år for å se om dette var en vellykket retning å gå i. Men det ligger veldig sånn programmatiske føringer bak utforming. Og det er klart, når man har en så åpen glassfasade som vi har, fordi foajeen skal være en del av torget, så er det klart, når lyset står på inne og det er mørkt ute, så blir det veldig synlig med den belysningssituasjonen vi har. Men det blir jo forhåpentligvis bare en bonus, da, veldig sånn identitetsskapende for Vennesla, fordi folk har ikke sett maken. Det er jo klart, det er jo veldig morsomt å få en sånn gjenkjennelseseffekt.